Spør ikke etter de beste, og krev ikke høyeste rang, men alltid han ser på de minste som beste og vitner for han. Men Gud vil ta hånd om den minste, og den som alt som kan synes så ringe, er alltid Guds dyreste skatt. For deg kan han helge i sanning, og her kan han vise sin makt. Men Gud vil ta hånd om den minste, og den som er liten forfør, hver stor når han roper til Jesus, og ikke kan frelse seg selv. De minste kan kjenne til synder, og streve i avmakt og tvil, og gråta i tungaste stunder for alt det de ikke fikk til. Men Gud vil ta hånd om den minste, og den som er liten forfør, vær stor når han roper til Jesus, kan frelse seg selv. Hans kraft vart fullenda i vannmakt, og det skal du alltid få tru, og slik skal du alltid få være et levande vittne for Gud. Gud vil ta hånd om den minste, og den som er liten fra før, hver stor når han roper til Jesus, og ikke kan frelse seg selv. at du døde på korset for meg.
har jeg, o Jesus, i deg. Jeg bringes til ro ved enkelt å tro at du døde på korset for meg. Vel møtt. Det var ikke jeg og vi som skulle her. Det var den nye kretssekretæren i Lysøverland, Odd Eivind Høyvik. Han skulle i dag. Vi skulle der på søndag. Odd Eivind Høyvik, han begynte som ny kretssekretær 15. november, men så ble han syk nå. Men 15. november, da ble der også ansatt en annen kretssekretær i det som tidligere var Bergen krets, nå blitt Vestlandets krets. Han heter Lars Egil Fredriksen. Jeg har bare snakket med han i telefon. Vi skal dit, men det virker til at det er en brann også i han. Og la meg bare nevne det, hun som styrte med reiserutene her, Herdis Heimdal. Helsa svikta så totalt at derfor måtte hun slutte av. Og så har vi vært heldige og fått disse her to karrene. Nå ligger det en blad her nede, blad Lysøverland. Der kan du lese, der har de presentert seg selv, disse to. Så er det i Senegal. Der har vi et arbeid. Og i India. Men i Indonesia, der var det så problemer med å få kontakt. Vi hadde mistet kontakten med evangelisten der ute. Peter Almedal, som kretssekretær på Møre, han greide å gjenopprette denne kontakten, og så skal han, Peter Almedal, Eivind Flå, som den daglige lederen, og Ola Tulluan. De skal reise ut når dette koronahysteriet har dempet seg litt, og så skal de få litt bedre kontakt med de som arbeider der ute. Der er fire. Ja, nå må jeg ta en termegang. Vi har Odd Eivind her. Vi har Lars Egil. Vi har han Peter Almedal og han Eivind Flå, det er de som er ansatte. Og la meg bare nevne det at nå vi skal ta ut nå i november, vi skal opp til Etnedal, til Bruflaten. Det var en test på om du fulgte med. Det er godt du er såpass oppvakt. Men Bruflaten, der det to søstre. Hun ene, hun advokat. Hun andre, hun lærer. De har flyttet dit for å få til møte. Vi skal opp dit
Og så skal vi til en plass etter Ryfoss, der har vi aldri vært før. Det kan være med på den turen. Himmelske Far, du frelser og Herre, du er nådesk. Du som er rike på miskunn, på nåde. Du som glemmer, som ikke kommer syndene mer i hok. For du har gjort opp for deg. Nå ber vi om din signing over samværet. Herre, vi ber om, gi oss nå en nådestund, vår Jesus. Amen. Vi skal lese Guds ord ifra Hebreabrevet, ifra det 11. kapitlet, ifra vers 39, og så fortsetter vi i kapittel 12. Vi leser i Jesu navn ifra 11.39. Da har han fortalt om disse forskjellige ifra Noah, ja, ifra Abel og Kain, og så står det slik: alle disse fikk godt vitnemål for si tro. Men de opplevde ikke å få det som var lovet. Gud så føre seg noe som er bedre for oss, at de ikke skulle nå fram til fullending uten oss. Derfor, når vi har så stor en sky av vitne kring oss, så la oss legge av alt som tynger, og synda som henger så fast ved oss, og holde ut i det løpet som ligger framfor oss, med blikket fest på Jesus, trua sin opphavsmann og fullender, for å få den glede som venter, helt han ut på krossen, uten å bry seg om skammen. Han setter seg ved høyre handa av Guds kongstol. Ja, tenk på han som helt ut en slik motstand fra syndere, så det ikke skal trøtt og blir motløse. Amen. Jeg har vært i utallige begravelser, og så har jeg hørt der er et vitnesbyrd som ligger igjen etter den avdøde. Folk har lagt merke til veien de har gått, og det målet de hadde. I Frelsesarmeen så hette det: de er forfremmet til herligheten. Det var noe som lå, en herlighet som de hadde fått festet øynene og blikket på, og nå hadde de nådd målet. Paulus, han avlegger et vitnesbyrd
og hele Bibelen er fulle. Det er Guds ord alt, men det er noe som jeg særlig har blitt opptatt av gjennom en tid. Det er de vitnesbyrdene som disse Guds menn har etterlatt seg. Det er noe personlig. Det er ikke noe teoretisk, men det er noe som de kjenner til av erfaring, dette. Det var et vitnemål, her står det. En sky av vitne, står det. Jeg vet ikke om disse har tenkt å synge den sangen som Leonard Gudmundsen skrev hjemme i himmelen. Der skal ingen mer gråte. Vi var i Harstad, og vi kjørte og ble vist rundt. Og så sier han noe, se der. Der bodde han Leonard, han som skrev hjemme i himmelen. Der bodde han. Det var hans midlertidige adresse. Hjemme i himmelen. Så står her med les. Så stor ei sky av vitne omkring oss. Og så er det et uttrykk som går igjen, både det går igjen i det 11. kapitlet. Der står flere ganger noe bedre. Vi har en stor sky av vitne. De kunne vært med å synge disse. Jeg har tenkt meg til himmelen. Derfor tror jeg på Gud. De personene som er skildret i det 11. kapitlet, eller for å si det på den måten når du leser Guds ord, og nå er kommet igjen til krønikebøkene. Og det er noe som jeg merker meg når jeg leser Guds ord, så får du ikke glansbilder tegnet av de personene som er skildret der. Der er ikke, jeg har ikke funnet en som er perfekt. Og hvis at du går til Matteus 1, hvor Jesu ettertavle er, så er det noe som du kan merke av deg. Der er det egentlig et synderegister som er opprekknet. Hvis jeg snakket nettopp med en som holder på skal skrive en biografi om en kjende kristen personlighet. Og så sier han, det som er skrevet om han, det er egentlig litt av et landsbilde, men jeg heller på grev, jeg vil ha helheten, sa han. Og denne personen kjente jeg litt til, hadde jeg hørt litt om, og da hørte jeg om ting som ikke var perfekt. Men det gjorde han ikke mindre, men jeg kjente meg ikke mer igjen i han. Når det står i Matteus 1 at David fikk sønnen Salomo med Bathsheba, kona av Uria, kunne de ikke tilstilt om det. Når det står om at Juda gikk til og drev hor med svigerdotterer. Det kunne vært tid om dem. Jesus kom. Han kom til sine egne.
Det var ikke mye godt å ta tilbake gjennom historien. Jammen sann treffer Esaias det fortreffelig når han sier han kom som et rotskudd av tørre jord. Jeg vet nå det. Elsa, hun holder på å plante noe av og til. Og da må hun vattne, for du får ikke noe det vekser. Der går det knusktort. Nei, rotskudd av tørr jord. Vittne. Det var noen, disse her, som der er skildret i det 11. kapitlet. Var det noe lett liv og enkelt liv de levde? Nei, langt ifrå. Jeg er født under krigen, jeg. Jeg har kun et minne, det er når freden var kommet, om en tysk soldat som flyktet til oss. Jeg har fulgt med, og jeg kjenner noen av de som, eller kjente noen av de som var med i krigen. Av de som kjempet, av de som ble vrak etter det. Var det noe lette tid, okkupasjonstider? De levde mellom fiender. Det var noen angivere, noen svigere. Vi lever, Guds ord sier det, at vi er fremmede, og vi er utlendinger. Det var det, de var de som er skildret i det 11. kapitlet også. Det er noe som kjennetegner alle, det var hjelpeløse. Her er det Noah. Mennesket, de tenkte bare på vondt ifra morgen til kveld, sier Guds ord. Og så bygde han en båt langt inn på land. Var det behov for en båt? Det var en dom. Og så bygde han båt. Herren hadde talet, så kom flaumen. Båten var bygd. Det var ikke Noah sitt påfunn, og det var ikke Noah sin konstruksjon. For når Herren, han har foreskrevet dette i detalj, det er Herrens beregninger. Så kom flaumen. Da gikk de som gikk inn, var han og hun av alt kjød, slik Gud hadde gitt påbud om det. Og Herren lukket atter døra etter han. Herren lukket etter, nå var de innelukket. I Guds frelse. De var utelukket ifra dommen. De gikk inn i det som var Guds verk. Abraham, han levde, og Herren talte, og så sier han, jeg drar ut. Det er et land som flyter av melk. Ordning. Men dette landet, det kom ikke til han, men han måtte gå til landet. Der er noe som Guds ord taler om. Det er å gå ut. Nå gikk Noah ut ifra dommen, og så gikk han inn i Guds frelse.
Abraham han gikk ut ifra Karan, og så la han vei mot Kanan. Den bortkomne sønnen, som jeg sier, han var ute i fremmede landet. Og så måtte han legge ut ifra fremmede landet, for det var en drakt som ventet. Det var en arv, en kledning som ventet. Men det kom ikke hvis han ble varende i fremmede landet. Han måtte ta ut. Han hadde bare Herrens ord. En sky av vittne. Jeg tror jeg blir mer og mer takknemlig for disse som jeg møtte opp gjennom livet. Når jeg var ung, jeg husker han etter møte, så fylte jeg, han var støv gammel, tytte jeg. Og så når jeg møtte eldre enn han, var når han død. Men jeg gikk der, og så lyttet på han Rassi når han fortalte. Der gikk jeg ungdommen nyomvendt, og trodde det var bare jeg som hadde det slik. Og så har han levd med Gud i år. Og så fortalte han om, og så kjenner jeg meg igjen. Og så fortalte han om sine erfaringer. Jeg har hørt mye god forkynnelse, og jeg har lest mye godt stoff. Men det som har gitt meg mest, det er de enkle vitnesbyrder som jeg har møtt. Når de har vitnet, og i samtaler, sky av vitnet. De hadde noe å dele. Jeg husker det var en ungdom. Jeg ga en bok. Så sier det var Rosenius forresten. Og så, hvordan gikk det med boka, sa jeg. Jeg tenkte det ble et langt læret av bleitja, sa han. Men det greide til at han er fra meg. Ja, men du er oppvoksen i en annen tid. Du er oppvoksen. Han kommer fra helt verste miljø. En ting gulleg. Menneske er menneske til alle tider. Og Gud er Gud til alle tider, sa han. Og jeg fikk hjelp. Det var et vittne. De var ikke kvitte synder. Det forteller Guds ord. Men han nevnte David. Hva var det med David? Som hadde kjempet så mange harde kamp og vunnet så mange seirer. Og så går han der. Og så fedler han. I medgangstid var det han falt. Hva var det som han fylte seg eierlyst? Med Jakob sier, men hver den som var fristet, var dreien av seg eierlyst, og så fylte han. Vi blir ikke syndere av å synde. Men fordi vi er syndere, så synder vi. Vi hadde besøk av en hund i dag med. Det er ikke noe problem for en hund og jeg. Det er ikke noe problem for en krau, for en sau å breke. For det er det. For en som er en synder, så er det naturlig å synde. Det er en del synder som henger så fast ved oss.
jeg er en del. Hva var det når han sier dette? Paulus, jeg har min glede i Guds lov etter mitt innvortes menneske, men i lemmene mine kjenner jeg en annen lov. Synder seg er en del som henger så fast i oss, er en del av meg. Dette kjente de til, disse vittnene. Jeg tror de kunne være med og skrive, jeg plages daglig av min synd. De var hjelpeløse. Der sto de og kunne ikke noe. En sky av vittne. Jeg har vært over skyen også, jeg, i fly. Men jeg har seilt gjennom sky. Men jeg vet ikke om at det er noen som har greid å telle bestanddelene i skyer. Det er små elementer som danner skyer. Det er noe uteljende som taler en stor sky av vittne omkring oss. Så står det tale i Åpenbaringen 7 om noe uteljende. Deretter så jeg og så en stor skare som ingen kunne telle, av alle folkeslag og etter, av alle folk og tungemål. De sto framfor trona og lammet, kledde i hvite kjortler med palmegreiner i hendene, som ingen kunne telle. Der har du frukter av vittner, disse skyer vittner. Det var noen som vittnet. Ja, dermed er jeg ikke mer et vittne når jeg står på talerstol på Frøyland enn når jeg går i hverdagen. Du er et vittne der du er. De som ser deg og møter deg, de ser at du er et menneske. Men vittne, så her ser vi i Åpenbaringen 7 frukter av alle vitnesbyrder. Her er frukter av det som ble sådd i barnelag, i søndagsskole, ble sådd i møte med arbeidskamerater, med venner, med fiender. Her ser du frukter av vitnesbyrder som gjelder. Men så taler han om som skal bli trøtt og bli motløs. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men dette med motløse, det kjenner jeg til, og det kjenner Bibelen til. Der står så mange ganger om Paulus, han måtte sette mot i dem. Når motet vil svikte, håpet vil dø, synger. For jeg kjenner på syngen, og så henger jeg så fast. Det er så mange ting som vil hindre meg i løpet. Det er så mye nederlag. Jeg hadde trodd. Jeg trodde når jeg overgav meg til Gud, så skulle det nok bli bedre med året. Og så har det gått helt andre veien. For jeg ser mer og mer av hvem denne her traven er. For jeg eier et kjøt, og dets liv, det er min død.
for å elske tro og i nåden å bo, det er alltid min sværeste sak. Og som jeg vitner med, så Paulus sier, jeg er elendig menneske. Hvem skal fri meg fra dette dødens slegeme? Det er noen som har vitnet. Det er noen som har gått før. De står der hjemme og så heier de. Jeg er ikke fnugg sportsinteressert. Men jeg har sett når det står noen med målet, og så kommer det noen som kjemper, og så heier de på deg der som er underveis mot målet. Her er noen vitner som står der og heier. Vi har vunnet, vi har nått målet. Jeg blir ikke bedre med å ta meg sammen. Det var ikke når Abraham fikk løfte om at etter han skulle være talløse, så sanden havet. Jeg føk over Sahara. Du og du. Jeg er gammel nå, men om jeg hadde begynt når jeg var ett år, så hadde jeg ikke kommet langt hvis jeg skulle telle sandkoddene i Sahara. Der står han, og så er det Sara. Hun er ufruktbar. Han er gammel. Og så får han dette løftet. Er det løye om både Abraham og Sara ler? Helt bak mål etter vår mening. Men de var sterke i sitt tro, for de gav Gud ære. Det var ikke befaling om å tro. Jeg har hørt folk har fortalt, det der er en god bil. Og så begynner de å beskrive bil. Med å bære en sab. Men de beskriver, forteller, så svettes tilliten til det. Hva var det når de fikk høre? Så kommer det troer av forkynninger, og forkynninger kommer av Kristi ord. Jeg, ikke med en befaling, du må tro, men det at jeg fikk høre om han som hadde gått i min plass, tok min synd og min skuld og min straff, og han betalte det fullt ut. Han ropte ut, det er fullbrakt. Hva står det? Troens opphavsmann. Det var han som skapte troen, og så kommer det troen av forkynninger. Og forkynninger, det kommer av Kristi ord. Det skapte troen. Hvordan var det når at jeg tror jeg ville svikte og håpe ville dø, når jeg fikk høre om han og hans verk? Med det vi ser på troens opphavsmann og fullender, ikke med å se på elendigheten, ikke med å se på meg, ikke med å se på det andre. Hva var det som skjedde når at de skulle innta løfteslandet. Gud hadde lovet dem dette landet som flyter melk og honning. Der ble sendt 12 speidere inn i landet. 10 av dem. Og du, disse Anaks sønner, de er så svære. Der så vi kjempene, anakittene, av kjempet mot dem, må vi slik vi ser det. Som graser på det tytte deg om oss og. Det nytter ikke. Det var det 10 stykk som sa. Det var noe som ga mot. Enda de bar på noen drueklaser, så de greide ikke bære mest. Men de var opptatt med fienden. Men Josva og Kaleb, det var en annen ånd i deg. Det som Herren har godhug for oss, fører han oss inn i dette landet og gir det til oss. Er Herren oss god? Da vi har en så stor sky av hvitt
kreftene som har vunnet fram. Med det vi så på troens opphavsmann, det var han som skapte det. Det var han som opprettholdt det. Og så vitner Paulus til filippenserne, og så sier han, og jeg er fullvis på dette, at han som tok til med en god gjerning i dere, vil fullføre henne til Jesu Kristi dag. Der er sky av vittne, som så, som hørte, som var opptatt av han som har seiret. Amen. For dere har hørt og kan, så vær med på koret. Okay.
Herrens sänder, i Herrens sänder, där får jag vila, där är jag trygg. Det kanske stormar runt omkring mig, men i Herrens sänder, där är jag trygg. Om du behöver någon som går med dig, det ingen annan har gått förut, så finns det en som bär din börda. Han finns hos dig till livets slut, i Herrens sänd. Men i Herrens sänder.